TT-torget. I TT-kirka så har vi gudstjeneste, nattagudstjeneste, alle dagene, alle torgedagene, klokka 1:30. Og hvis du har lyst til å komme og prate med noen, snakke med noen om noe som fint, eller noe som kanskje ikke så fint, så kan du komme og prate med oss her. Hvordan har du det på TT? Hvordan går det? Fint. Har du det fint? Ja. Hva du liker best på TT? Ja, Jentene, ja. Har dere forstått reglene? Ja. Klar, ferdig, date! Hei, Julie. Hei, jeg heter Håvard. God morgen. Hei, hei. Vi har bare hatt et venneforhold, men vi prøver å utvikle det litt mer. Du, vi har ikke begynt, da. Vi har ikke begynt. Hvor du fra? Haugesund, du også. Samme, du venninne hennes? Det går greit. Det veldig stressende når det går så fort. Men, veldig bra. Bra stand. Det her et gjenbrukstelt, og vi driver med redesign, hvor vi driver og syr om den der haugen med litt sånn avdanket klær til ting som litt kulere. I workshopsene så har vi blant annet teatersport, andakt, dans, drama, låtskrivningsseminar med kjempe. Vi har spillseminar. Spenninga jeg kan ta og føle på. Bandseminar, lyd og bilde. Og kanskje den feteste aktiviteten av alle er slakk line 5 meter opp i luften. Her nede må du være. Her nede kommer du til å bare ha det kjempegøy og kose deg. Sola skinner, og det er det deiligste å være. Det til alle de som har vært på lag TT. Tusen takk. Det helt fantastisk bra show i Fjellhallen, og fantastisk musikk og kjempebra stemning. Og det veldig, veldig bra. Tusen takk. Og jeg vil bare si til alle dere som ikke har vært med på TT enda, at det er nesten umulig å beskrive hvor artig vi har det. Vi må nesten oppleve det selv. Det er et minne for livet, og det er helt supert.